Jeg går kvöld et sommål, og gledelig nýggjár. Jeg halte det var i januar måned i fjør var her og eisene. Så det mer en særlig glede etter i år at vi er sammen med det kunne i året begynner. Jeg har også i kvöld at tåsa Sjey nýggjár, eller nýggjársdagar i Bíbliuni, og den andalige tydning i hese dagar, eller hese nýggjár heva. Det som jeg har hugsa sjey myndir av evangliinum fra byrjan til enda, altså fra Skapanine, og i første Mosebok 8, og lykka til Dýrdina i åpenberingene 21 og 22. Vi øren åren har vi sjey sannleikar her i samband med nýggjár i skriftene som lysa eller avmynda tilgångene eller det som fer fram og gjennom menneske eller vi og gjennom menneske som teker vi glede i bådskapen og i trygg og gjerst en nýggjur skapningur Atlan veien til han støyer inn, som jeg nevnte, inn i hina himmalsko durdena. Hesa sjey suyurnar og i avmynda evangeliet for det første Skapanin, det vil si Endurføðingin, og vi gjør det nýggjar skapningar, Frelsan, Endurloysingin, Samfelag, og vi som tryggvande heva, Heilaggeringen, som en prosess, vi som tryggvande øya at genga fram vi, og så gjerne skilnaður fra heiminum, og til søgnast Dýrdin, sjálv Dýrdin eller Himmalin. Jeg skal byrja vi lesa de første versene i første Mosebok, første kapitlet. Vi kjenner deg så vel. Her stender i opphavet, altså i byrjanene til alt, og i fyrstene. Og i opphavet skapte Gud himmal og jørð. Jørden var øyen og tøm, myrkur var iver djupunum, og ande Guds sveimai iver vatnunum. Gud sier, vær ljós, og ljós vær. Gud sa at ljóset var godt, og Gud skilte ljóset fra myrkrunum. Gud kallar i ljóset det, og myrkre kallar i han nått. Så vers 31. Og Gud sa alt det og han hei gjørst, og det var sera godt, og kvöld var og morgon var satt av det. Andra kapittel fra 1 til 3 vers, så løs fullførdust himmalen og jørden, og allar herur tarra. Kjenda degin fullførde god verste, og han hei gjørst. Og han kvulde kjenda degin fra öllun verstenun, og han hei gjørst. God signa i kjenda degin, og halga i han. Tog han degin kvulde han fra öllun verstenun, tog og god hei gjørst, da han skapte. Hatt en slående mynd av det som hender ta god for at virke på et menneske. Og jørden her, kan vi si, en mynd av menneske og til støv som vi ui av naturen. Øyen, tøm og myrk. Vi har ikke antallet lov, ikke antallet ljøs. Men så leser vi at ande Guds sveimai iver vatnunum. Mynden som vi har her en høna som bøler sånn ekkom, som hitar deg og kleser deg ut, og så kommer ungarna ut ur ekkom. Det var det, og i god være fer vi gjøre, skapa, ta han har skapt tilfær, skapa lov, bæge mennesker, dyr og så framveis.
planteløyv, djóraløyv og menneskaløyv. Og det stendur at ande Guds sveimai. Såleis det åren vid nærkant blå frelst, at God byrjar framan undan vi heila i andasøynum som vi lesa i Johannes evangelium 16. kapittel halvtid at det stendur heila i andan at han sannfører heimen synd, rattvise og døm. Såleis byrjar han at virka og hjertan og en andalige deion menneske. Og så stendur God sier. Her sutja vid Herren Jesus. Tog at Herren Jesus vil kallar for året. Ta i feiren talar, så talar han vid sonen. Og God sier. Og det var vi året sonen og heimere var skaptor. Og til jøknen året evangeliet, Guds år, at vi være frelst og født av nudjum og få andalet lov. Det var det som hendte her, som vi sutja i hese myndene. Og vi leser i 17. Korintbrevet, 4. kapitlet, og Paulus har også haft skapanina i hova, da han skriver hese i årene. Og i 3. verset sier han, 17. Korintbrevet 4, ta en evangelium okkara fjalt, så det taimene fortepast til fjalt. Her som goderen tja hesne heime hever blinda hoksandren av vantrekvande, fyri ljøse fra evangelium dord Kristus hans som mynd Guds, skal ikkje skoina fyri taimene. Ikkje okken sjálvar prætika vid, men Kristus Jesus som Herra, okken sjálvar som tænare tikkara fyrir Jesus skuld. Tui, God som bei at ljós skulle skoina fram ur myrskrenum, det vil si at fyrsta dag tujarinnar, fyrsta nýggjar, han samme, og jeg hever letet av skoina og hjørstun okkara, fyrir kunnskaperen dord Guds og i asjon Jesus Kristus skulle skoina fram. Hetta det som hender, ta i en sval teker imot evangelium i trygg av Herren Jesus og hans herre deia og Golgata tøyna og myna vegna. Ta det at ande Guds, vi åre Guds, kveitjer hetta løyve som man så å sia hever bølt og klagt fram, så la som hønan gjer. Og i 17. Korintbrevet 5, 16, stendur, tøy ein og i Kristus, han nýggjur skapningur, hitt gamla fære, det våre nytt. Og så stendur hvordan god, ta han hugde, ta så han at alt var sera godt. Og han signaði skapningen, han signaði hendan kjenda dagen, ta i alt var fullført, og så kunne han kvila. Såleis det at vi i rønden okkara frelsa og endurfø okkur sjálv, og ikkje kunna gjera det, kunna ta i og vi teka vi evangelium Kristus og hans herre fullgjørda verska Golgata, kunna kvila og i tog som han gjør det fyrir okkun, og som vi ikke kunne klare å gjøre selv. Hatt den første mynden vi hava i samband med Endurføðingin eller Skapanin. De neste myndene i samband med nýggjar finner vi i 1. Mosebok 8. kapitlet, og til samband med Noaflå. Og i middelen her var syndafallet færen fram, og menneska var falle i synd. Det stendur i 13. verset, såleis i samband med Noa og syndaflåna, at her året, og i Noa var 608 år, den første og i første måned var vattnet tottna bortur av jørene. Tatt høg Noa tætje av ørskene, og hugde ut og sa nu at jøren var torr. Han var bjargavur undan tog rævelige vanta og daume som var færen iver jørna.
Og i satta kapitlet leser vi, men Herren, og i 5. verset, men Herren sa at ønskaperne menneskene var større av jørene, og at hjertens hoksaner og troen tarra var ikke annet enn ilt atlan deg. Ta jeg var livet av skapa og hokte, ta kunne han gledast og suttja at jeg var sera godt. Men ta jeg nu hikker, ser han at ønskaperen og i skapningen og i menneskene var større av jørene. Ta engra i Herren at han har gjort menneskene av jørene, til valgte honom sorg og hjertan. Og Herren sier, jeg skal tyna menneskene og jeg har skapt av jørene, bæge mennesker, fæ, skridur og fuglarna under himmelen, tog jeg engre at jeg har gjort hei. Men Noa fann nøye for eion Harrans. Og til størsta vita, god framvist, ta nøye rujtje, god han som han øysene være Noa døvun. Til at han nøttest at senda slukan øyeligan døvun. Og så stender hette atarbøg Noa. Noa var rattvisor og lastande mevor av tog søyne. Noa levde vi gode. Noa fikk trutja siner sem Kam og Jafet. Men jøren var spilt for eion gods. Jøren var full av auratte. God sa jørena, hun var spilt, tog alt holdt hei spilt vesøyn av jørene. Og det som kan siast manna achtena ta, kan sannelig øysene, kanskje så mye møyre siast menneskene i det, at ønskaperen større i menneskene, og hjertans hoksan og tråan tarra ikke annen ilt atlan dagen, hattar noktura menneskans. Og god ver nøytter å senda døm iver mennesker, bæge som manna att og som anstaklingar, tog vi hava vent honom bæge, og fær nokkar egnu løy, og vi hava i verleikan noen lust krudje med det gode, knutt nevan med honom. Vi kunne ikke loja god såle som vi det. Det må en brøyting færa fram, en nyskapan, en endurføðing som vi langt vi har nevnt, og vi må være frelst. Og hendingen i samband vi Noaflå en ramande, en underfull mynd av frelsene. Noa fann nøye og i eion gods. Det stender en større døma der framman fire hesen heim. Peter talar det og i 17. brev og så i noen 3 kapitlet og fra 5. verset sier han såleis. Vi vilja og tøyr, altså spottaren som spottar til at Herren skal komme atter, men han ikke kommet atter enn, og selv om det ligger ut, og han får aldri komme atter. Vi vilja og heser, blinder for hesen at fra findartøy våre himlar til og jør, som var våren til av vattnet og vi vattnet, vi åre gods, ta i hand taleie, og her støvda, og ta i hand bei her verda. Og vi tog Jack, altså åre gods, Jack, heimren og ta vær under og i vattflåene. Men himlarne, sier han nå, og nå og jøren, vera vi samme åre gods, som ikke svøyker til å svitast, gøymd elden. De var hilden oppe til tann det, hine godleise mennesker skulle være dømt og gengat til grunn der. Men hesen øyna må det ikke være blind fyrir tid elskav, at øyn dævor herran som 1000 år, og 1000 år som øyn dævor. Og så talar Peter om hvordan god nøyrøyker og ikke sannfører vi så inn og lyften. Han sier såleis, Herren ikke sannfører vi lyften.
Det var som I halda det være sant for. Nei, han leng møvjør for tykkara skuld. Så han vil ikke at nekar skal fortapast, men at ødt skulle komme til omvending. Men sier han, det var Harrans skal komme, som tjauer, ta skulle himlarne forgenga og I høren dona, from evnene løysa sundur, og I brennande hita, og I jørden, og alt og I henne og brenne opp. Ta inn og alt hetta løysa sundur, hvordan øya tid ta ikkje at stevna etter heilæri etfer og godsøtta, medan tid vanta og skund og underkom godsdags, som skal gjøre at himlarne løysa sundur I elde, og from evnene brana av brennande hita. Men vid vanta etter lyfti hansara nýggjar himlar og nýggja jørð her rattvise bor. Ta I tid nu elskar og mine vanta hetta, så legger tykkun øyna vi at finnast lydaleis og avlastande fyrir honom og I frie, og rokne lengme av hans la herra okkara fyrir frelsu. Ja, Noah, han var bjargaur, og han fann nøy I egen Harrans, ikkje tog at han var så rattvisur og avlastand, men til god hei virka og hjärsta hansara framan undan, og av Iva gjørst øyna brøyding og hjärsta hansara, såleis at han var rattvis. Tog til bare en gaur mævur, så det som Luther sier, som kan gjøre til godt Til bare en rattvis gjørdur syndar som kan leva et rattvis liv. Jeg skal ikke komme mer inn på hattar, men den tredje mynden vi hava, og I samband vi evangeliet her, og I samband vi nýggjár, Endurloysingin. Og her leser vi I Mosebók, 12. kapitlet, til kjent og hendingene om ta og deg angelen for iver Egyptaland. Og I 12. kapitlet og I ørenverset leser vi: Nå taler I Herren vi Moses og Aaron I Egyptalandet og sier: Hesen månavren skal være første månavr tjatikkun. Vi hesen månavren skal åre byrja tjatikkun. Og I 3. verset sier han vågjare: Tale til samkom og Israel så sier: Tan tutsjunda og I hesen månavren skal hver husbønde teka et lam, og de skulle teka av blåunen, kjenta vers, og smyrja av båar durastavnar og av treie iver durun I husen. Og vers 13: Men tjatikkun skal blåu av husen som tid ui, vera til tekjen, ta I tid suttja blåu skal leipa tykkun og ønske øyande slæ skal komme iver tykkun ta I slage Egyptaland. Hetta skulle være nýggjáret tja Israelsmånen. Det byrja I en nýggj tøy I Israel, en andalig tøy. Det vanlige året byrja I vid Tishri måned, eller Tishri måned, men sier Herren, nå skal han byrja vid Nisan måned, og det var I samband vid påskjenar. Og det alt sambandet vi lampe. Og lampe til talar om endurloysing okkara. Herren Jesus måtte straffast og teka av seg daumen og I to hadde oppbåret om vi skulle byrja et nytt andaligt år, et andaligt nýggjár og I liv I okkara. Og jeg vil det engst at det var såleis, at onker som her, som enn ikke endurføddur, eller frelstur, eller endurloystur, at det skulle hetta nýggjár gjørst et nytt nýggjár og I tøyno liv. Endurloysingin et størst evne I Nýggja testamentet. Og Paulus talar om det I Kolossebrevene 1. kapitlet, da han sier hvordan god røyv okkon fra valde myrskursins og flutti okkon inn I rujtje elska ja sonarsons. Og så sier han, og I honom, altså og I Kristus, heva vid endurloysingina, fyrirgjeving syndana.
Og det samme sier han i Rombrevnen, tro i øysen om Endurloysingin, og for sammenhengens skyld skal jeg lese. Ødel hava synda, og de må fattas dård gods. Rombrev 3:24, og de vera rattvist gjørd for ønske av nøye hansara, vi Endurloysingin som i Kristi Jesus. Hånden, og i god til å sett fram som nøye støl, vi trygg av blå hansara, for å vise rattvise søgna, vi til at han lenge med og søgnen hever haft tål vi syndonen i overvår gjørdar. For at vise rattvise søgna og i tøyene som nu Såleis kunne han være rattviser god, og gjøre at han rattvisan som hever trygg av Jesus. Ja, han sette Herren Jesus fram som nøyestål vi trygg av blå hansara. Og såleis det at vi i Endurloysingin og verste hansara Golgata kunne være endurløst av nøye hansara og fyri ønsk. Til stor og underfullt glede på. Den fjerde mynden gledebåskapen av evangelien som jeg vil huske om samfelag. Det var såleis at god valgte seg Israelsfolk ut, og han endurløste det, eller løste det ut av Egyptalandet og bjarga det undan de englene som får i jøknen landet. Men så leser vi i Mosebok kapittel 4 at han i første måned og i øren og året var til at Tabernaklið var røst. Vers 34 sier at ta leie skutje seg nýggjur av samkommekjaldet og dord Harrans fylte Tabernaklið. God var ikke bare nøkter vi at føre Israels folk ut av Egyptaland. Men han yngste å komme byggva sammen vidt dem. Han yngste å byggja en halvdjødom hver han kunne ha samskifte og samfela vidt dem. Og i 25. kapitlet i Mosebok taler han nettopp om dette tabernaklene, hendan halvdjødomen. Og han sier, tar skulle gjøre mer halvdjødom, så skal jeg byggva mittlun tarra. Tabernakle og alt og i tilhøyrer skulle tid og atlan hatt gjera etter myndene og jeg vurstet her. Og såleis det. God ikke bare avhåver ui at endurføa og endurløysa og frelse okkon. Men han ønsker også at heva samfelag vi okkon. Han ønsker at byggva i middelen okkon. Som vi ferast i jøgn og løyve og i jøgn hendan heim, ønsker han at heva samfelag vi okkon. Og vi leser så negg om samfelag i Guds år. Vi leser om de første tryggvande at de helt fast vi lærer apostlene og vi samfelaget og vi bønerne og vi breibrødingene. Alt dette her hever vi samfelag henne høyla av å gjøre. Og samfelaget i middel til tryggvande nekka høyt og metalig underfullt. Enn ta vi komme i fremmand land og hitta folk som vi ikke kjenner, og vi rækker vi at teir øysene endurfødt, og teir øysene endurløst og frelst. Det et band, et avskjønnelig band som knyter okkon. Hva det? Det ande Guds til god som bor i okkon, og i middelen okkon, og knyter okkon saman, og skaper etter underfodla samfelag. Og til å jeg videre legger stauran dent av samfelag i middelen okkon Gudsbød, og i samkommen okkara, og i landet okkara. Paulus sier i 4 Korintbrev 6, han sier videre til ikke at likam tykkara tempel, eller tabernakel heila i andans, som uttykkene og at og som tid heva fra gode, og at tid ikke tykkara egnu. Vi glemmer det ofte. Vi ikke okkara egnu. Han sier, nei, tid durst kjept, det tog god og i likame tykkara. Det så områdende for okkon
liva rætt, så at vi kunne njóta samfelag først og fremst vi god, som hans bøten. Her taler jeg ikke om frelsene fra helvete, men her frelsene i jøkken og løyve. Fra alle tar med vanten, og tar med snerren som Satan setter fire i okken. Derfor kan minnes til at likam okkara tempel heilig andans, og god, all trøyånden bor i okken. Og året som Paulus her brukar i verleikan hitt allar heiligasta. Det var forgæren til heilig, og så til allar heiligasta, her som kerupaner var, nøyeståleren stod. Her som god kom til vi Moses, eller vi høvespresten, øyna from året vi han. Likam okkar tempel heilig andans. Vi øye liva og i samfelag vi Harran og vi kvann annan. Vi røynar samvisko i fyrir okkar sjálfun, i fyrir okkar medmenneskjon og fyrst og fremst i fyrir gode. Ta det som hender, som vi lauser i kapittel 4 her i Mosebók, at skudje leie seg av samkommen kjaldi og dord Harrans fylte Tabernaklið. Og det det som Paulus talar om i Efesusbrevet 5 og 18, da han sier, let det ikke fylla av andan, let andan få fullar, fruja reser og fullt plås og løyve og i hjärsta okkara. Hatta var samfelag. Men så kommer vi for det 5. til Heilaggeringen. Heilaggeringen en prosess som byrjar og i løt og vid være frelst til endurfødd og endurloyst. Så byrjar hendan prosessen at Herren innstyr at halka okkon meira og meira, så at vi kommer lujast Herren og Jesus meira og meira i okkara hoa og sinne, okkara hugbore, okkara ætfer, okkara talemata og i alla matar til det som Bíbliuni kallar Heilaggeringen, motvis, rattvisgeringen, som en engangshending som fer fram ta i vid vera frelst og født av nýggjum. Heilaggeringen en daglig prosess. Og vi leser i samband vi det, øysen i samband vi nýggjar, og i 17. krønikebók, 29. kapitlet. Her stender fra vers 15, tøyr, altså levittaner, fink og brøver søgnar sama, halga av seg, og fører så inn at rensa hus Harrans. Såleis som kongren etter året Harrans hei givet bo om. Prestane fører helt inn i hus Harrans rensa til. Og alle avranskene tar funnet i tempelet Harrans, bare tar ut og i forgar hus Harrans. Her tog levittane vi henne og fører ut i kedrons løk vi henne. Så stendur, tan fyrsta og i fyrsta måned byrja av tøyre at halka, og tan 8. i måneden var tøyre kommet til forsel Harrans. Så halka av tøyre hus Harrans, og i 8 dager, og tan 16. i fyrsta måneden var tøyre littner. Det må ha vært en stor glede, og i kongren gjør det hetta, Josias konger, og skal det være. Hetta hever en veldig andallig lærdom for okkon som endurfødd og frelst. Tøy Paulus skriver i 6. kapitlet og i 2. Korintbrev, 1. verset. Han sier, ta og vid nu, heve hese lyfter, elska av mine, så let i okkon rensa okkon fra ötlun og gjer okkon aurøyn, og holde og anta, og såleis fullføre heilaggering og i godsøtta. Og Paulus heldur fram og i 4. Korintbrev satta 5. kapittel og satta verset og sier, det ikke vekkust og i tid rausa til kun av. Vita til ikke at et sindur av surdodje surgar alt dodje. Og så kommer anmenningen. Renset hui bort til gamla surdodje, så tid kunne være nytt dodje. Tid jo av surgair, tog eisende påskalamp okkara dripe, Kristus. Læt okkom tog halda høgt tog, ikke vi gamle surdodje, ei heldur vi surdodje øndskapar og godløyses,
men vi avsurgaja breie reinløyks og sandløyks. Og han heldur fram a minna til tryggvandi og Nýggja testamentet og hetta, heilageringina, loiv og et for okkara som godsbøten, som halga og rensa vi blå i hansar og øyna for allar, men øye fremja øyna dagliga heilagering av tog av god hever rattvisjørst okken. Han sier i 4. Tessalonikerbrev 5 og fra vers 22, halde tikkum fra öllun illklun, hvordan det så ser ut. Og han sjálfur, god friarens, heilager tikkum, öll som tid og måtte bægi ande, sval og likam tikkara, være varvått fullkomen, og lastande og i komo Herre okkara Jesu Krist. Trofastur han som kallar tikkum, han skal gjera til vi. Så kom jeg til næst sørste myndene i sambandet vi evangeliet som vi avmyndet og gjennom Nýggjar, og det skilnaður fra heiminum. Vi leser i Ezra 7. kapittel, 9. verset, her i årene. Den første og i første måned gjørte han, altså til Ezra, gjørte han av at fære ur Bábel. Og den første og i 15. måned kom han til Jerusalem, vi til at god hans helt gav hånd søgna iver hånd. Vi vet at vi ui hesson ønda heim. Men vi leser Galaterbrevnen, 1. kapittel, og 3. verset her sier han, «Nøye ver vi tykkun, og frier fra gode feir, og Herran og Jesus Kristi, som gav seg sjálvan for synder okkara, fyrir a bjarga okkun ut ur hesson nuverandi ønda heime, etter vilja Guds og feirs okkara. Honon veri durd og i aldur og allar ever. Amen. God hefur valgt ikkje at hekka okkun heim og durduna bøyna am vegin ta i han frelste og endurfødde okkun. Men han let okkun verandi ui hesson ønda heime og en at hui. Vi vet ikkje hvordan lunge og vi vet som samkomma Guds vere her, men en at fortjemer han etter henne. Og jeg heldur vita vid hvordan lunge og vid som einstaklingar koma at vere her. Men ein dag kommer til vid bøkstavlig skulle være flott ut ur hesson heime og heim til himmels heim og dorduna. Men og i ein tøytningi som Guds øysene skilja lærer ein skilnaður fra heiminum. Så det stendur i 17. Korintbrev, 6. kapittel såleis, Paulus sier, «Færre ikkje under aujant åk, sama vi vantryggvande, hva fellesskap hever rattvise vi lovløse, og hva samfelag hever ljós vi myrskur. Hva samliav mellom Kristus og Belial, og hva lot hever tryggvande vi vantryggvande. Hvordan kan tempel Guds samøynast vi avgodar? Vi jo tempel hins livande Guds, som God hever sagt, jeg skal byggva tjatøymon og genga mittlen tarra. Jeg skal være god tarra, og tei skulle være folkmut. Og så sier han, fære tøy ut fra tøymon, og skilje tykkum fra tøymon, sier Herren, og nemi ikke åra. Ta skal jeg teke imot tykkum, og jeg skal være tykkum feir, og tid skulle være mer sinner og døtter, sier hin alvald, Herren hin alvald. Til og i hesson tøytningen at Paulus mener vi til han sier færre ut fra dem. Det vil si ikke samfella at heva vi versk myrskursins og i hesson heime. Vi hetta systemet hendan heim som ligger ui hinnen ønda og først godur Satan. Vi da ikke heva vi heimen a gjera til at vi bygger i heimen. Selv om jeg vil ikke isolere oss fra heimen som så, men heva godt samband og samskifte vi medmennesker okkara, og som til vantryggvande, og gjøre alt hva vi kunne for å vinne deg. Men vi da ikke teka lod og tarra godløs.
Vi vet at et skip sigler i sjøen. Således det at vi i heiminum. Men ta i hetta skipet som sigler i sjøen og fer å leka, og skjekveren kommer inn i skipet, ta i gale. Og således det eisende for okkon anstøk, så vel som samkommu. Ta i heimeren kommer inn og i liv og samkommu okkara, ta okkort gale. Og tog det at vi øya at kjenne hendan skilnaðin fra heiminum. Ikke nekka skinnhellet, ikke nekka patitje, men at vi sånn som det stender om Elisa profet, at den sånne mytiska kvinnan sier om han, hese mævren en heilavur godsmæv. Vi øye være heilager godsmenn og heilager godskvinner, dranger og jenter. Således var det Ezra, han gjør det av nýggjáren. Han fyrsta og i fyrsta måned for ur Bábel og heim til Jerusalem. Og det stender i 8. verset og i 7. kapitlet til Ezra at i 5. måned kom han til Jerusalem. Det var kjent og er i kongens at vi styrer. 5 måneder heian og ferien. Vi vet ikke hvor så lenge okkara fer verer. Jeg minnes til kvalpa, jeg tog seg innenfor etter her, for mange år så igjen. Og her var en eldre kvinne, jeg minnes til sier, vi vet ikke om nekker av okkon nådder til et himmelska Jerusalem, og den 1. mai, den 1. og 5. måned i år. Men hendan konan, hon får heim til Harran, hon får heim i et nýggja Jerusalem, og den 1. mai, samme år. Hebreera brev 13 minner okkon av. Læt i okkon ta fære ut til hansara, ut tilhalte, berande vann og hansara. Vi hava jo ongan verande sted her, tog vi søkja en kommand. Vi fremmand og utlendingar. Vi aukunne folk og i hesson heim. Men tog han verre mengan, så færa vi så som vi alla vere her i allar æver. Men Hebreera brevet 11 sier i vers 8-20. Vi trygg var Abraham løyen da han var kattlaur, så han før ut til stedet han skulle få i arv. Han før av sted til at han visste ikke hver han kom. Vi trygg var han utlendingur og i landet lyftesins, ans og i fremmande landet, og bo i kjöldun, vi Isak og Jakob, samarvingon hens sama lyftes. Tui, han vanta i stegen, og i hever fastan grunnvall, og hvers bytjemastare og skapare god. Det hitt nýggja Jerusalem, som vi stunda fram i møte, om vi verilige født av nýggjun, om vi sann godsbød, og det ikke bare lauter og løyvi okkara. Læt okkur syrja fyrir, at vi verilige og rattvis gjørd, og endurfødd, og endurloyst, og frelst, og at vi samsværende tog, liv i samfelag vi Harran, og vera heila gjørd, derfra deg, og skilje okkon fra tog som hesson heimur fast vi. Og så til søgnast. Det endalige, det søgnast av nýggjar kunne vi sia. Dýrdin, Himmalin, uppenbaringen 21, her leser vi fra 1. til 5. vers. Nu sa nýggjan himmal og nýggja jørð. Hetta var et underfullt nytt år. Et nytt år av sannum. Tog hin fyrre himmelen og hin fyrre jørden var færen bort og havet var ikke langkur. Jeg sa hin heilige sted, hitt nýggja Jerusalem, koma nýr av himle fra gode, tilgjørdan som broer og pruttir fyrir brygga om søgnen. Og jeg hørte rødd fra hasetten og hun sier, hikk bostavur godser tja menneskene, han skal byggva tja tøymon. De skulle være folk hansara. Og god sjálfur skal være tja tøymon, og være god tarra. Han skal turska hvert hår av egen tarra,
og deien skal ikke være langur, og hverke sorg, skrudj, etla pyna skal være langur. Kvui tøyhet fyrra færre. Han som i hasetten og sier, hygg, jeg gjør alt nytt. Og han sier vi med skriva, tøy hesi år troverd og sånn. La meg enda vi teka oppa til det som Peter sier, og anminner okkon i 17. brevet, så innom 3. kapitlet. Herren ikke søntfører vi lyftonen, til at som vi halda det være søntfører. Nei, han lengmøver for tikkara skuld, til han vil ikke at nekar skal fortepast, men at øll skulle komme til omvending. Men det hvor Harrans skal komme, det svitast ikke. Som tjauer, ta skulle himlarne forgenka og i hørundona, from evnene løysa sundur i brennande hita, og jørden og alt i hendir og brenna opp. Kven hei Peter finnje alt hetta, hesar vysindalige verleikane vita fra skapar og hansins, fra gode og hansara anda. Tøy kunne han skrive hetta, hesar så tøyar høskande i år. Ta inn og alt hetta løyses sundur, sier Peter. Hvordan øya vi ta ikke stevna etter heilager i etfer og Guds øtta, medan vi vanta og skunda underkom Guds dags, som skal gjøre at himlarne løysa sundur og i eldi og from evnene brana av brennande hita. Men vi vanta etter lyfti hansara, nudjar himlar og nudjar jørd, her rattvise bor. Ta i tid nu elska og moine vanta hetta, så legger til kun øyna vi at finnast løydaleis og avlastande fyri honum og i fri. Måtte Herren signa så et år til okkom. Og måtte han signa hetta nudjar og en særstakan hatt fyrir omkran her i kvöld, fyrir hans verdian annan skyld. Takk fyrir.